litt over et minutt da, så det vi seiler snur snart, og så setter vi på bom. Ja. Vi setter på bom. Ja. Ja, det var riktig det for min plass. Ja. Nå får vi vinden nesten borte nå. Vi får fra noe borte nå. Nei, der kommer den. Nå er det 20 sekunder, så nå tror jeg bare kjører den. Ja, skal jeg heise? Jeg ser ikke helt hvor langt det er til linjen. Nei, ikke sant. Nå er det heis. Og fokka bare står som den står. Ja, for det blir på reisen på. Hvis du fester skjøpet nå, så vil jeg holde på. Så vi da bommen litt høyere. Vildeksen sier at vi har 90 grader, men det virker ikke på spinnaken. Så lite det på nese igjen. Nei, det kommer liksom ikke forbi der. Nei, man kommer liksom ikke forbi der vanligvis. Firering. Spinnaken. Vi tar fokka ned. Du ser under der, så må du bare løsne fra den. Du slipper opp fokk. Ja. Løsne den. Og så er det denne som er selve fallet. Du må løsne litt fokk opp, kanskje. Ja, det må vi gjøre motsatt først. Sånn at den ikke står og spenner. Åja. Så du får den løs. Bare løsne en av dem. Ja. Der. Kommer den ned av seg selv, eller? Ja, du kanskje det. Når du heiser opp, så bare... Se selv når du vil ta den. Ja. Hvis du drar i skjøter, så kan du komme til. Ja, jeg tror du må begynne å ta den.
bedre enn... Jo, men det er mye bedre når vi leder enn sent. Den er sydagen. Se oppe. Ja, der ser jeg. Ja. Ja, nedover. Bare ta det av. Ja. Det braser litt. Ja. Men den sitter da. Nei, bare dra av. Det er sånn jeg. Den er oppe. Her kom. Der. Nei, litt fuck up må vi regne med.